President, la meg starte med å takke komiteen for et godt arbeid, og jeg vil takke også for et spennende oppdrag til regjeringen. Og jeg kan forsikre representanten Heikki Holmås spesielt, men Stortinget også generelt, at vi kommer til å utføre en grundig vurdering. Vi har allerede startet i arbeidet. Stortinget har hatt denne saken liggende på sitt bord forholdsvis lenge, og det betyr at vi er godt i gang med denne utredningen, og vi kommer til å sende på alminnelig høring før sommeren, slik at vi også kan få se resultater. Jeg er enig med de som sier at flertallet av kommuner gjør et godt arbeid, men det betyr ikke at man skal opprettholde ordningen som et kommunalt monopol. Jeg registrerer at det fra Senterpartiets side blir sagt at dette er for viktig arbeid til at private kan utføre det. President, det er en spesiell uttalelse. Det betyr at det er greit at private tar ansvar for barna våre, våre eldre, at de jobber på sykehus, men landmåling, det er for viktig til at private kan utføre det arbeidet. Representanten Heikki Holmås tar opp spørsmål om lojalitet. La meg bare vise til at landmåleren er ikke dommer, men skal opptre som en sakkyndig mellommann og dokumentere hva partene er blitt enige om. Det representanten Heikki Holmås hopper galant over, det er jo at kommunene selv ofte er part i slike saker. Slik at her handler det ikke om alltid to private. I den grad man er opptatt av lojalitet, så bør jo det også være en problemstilling som bør interessere representanten Heikki Holmås, fordi at kommunen selv også kan være part i en slik sak. Og mange kommuner har i dag avtale med at Statens vegvesen, om at vegvesenet holder landmåler i saker som gjelder veigrunn. Slik at, president, den problemstillingen er viktig, men den er ikke ny, og den er ikke særskilt knyttet til om du åpner for at også private skal kunne utføre den jobben. Slik at jeg håper at også representanten Heikki Holmås og opposisjon interesserer seg for de problemstillingene når man skal gå inn i saken. Realiteten er at Norge er ganske alene i Europa i å organisere eiendomsoppmåling som en kommunal forvaltningsoppgave. Når vi nå skal jobbe med denne saken, så vil vi også se på hvordan det gjøres andre steder. Oppdraget vi har fått, det åpner både for viktige prinsipielle og praktiske spørsmål som vi vil gå igjennom. Blant annet spørsmålet om kompetanse og autorisasjon, som representanten Olav Elvestuen løftet frem. Og vi ser at ved å definere oppmåling som en fri tjenesteyting, så vil vi kunne tydeliggjøre landmålers rolle som sakkyndig rådgiver og mellommann. President, en reform vil kunne åpne for bedre rådgivning i alle faser av et utbyggingsprosjekt, med bidrag fra kompetente landmålere, fra planlegging via forhåndskonferanse og til gjennomføring. President, jeg er enig med den som sier at dette er et viktig spørsmål, og derfor så er jeg glad for at Stortinget har gitt oss, eller vil gi oss, et oppdrag i å se på det, og vi kommer til å legge ut en sak til høring før sommeren, slik at Stortinget igjen kan få mulighet til å vurdere dette spørsmålet. Det åpnes for replikkordskifte. Første replikant er representanten Kjersti Toppe. Deretter Heikki Eidsvoll Holmås. Toppe, vær så god. Takk, president. Først vil jeg si at det er ganske spesielt at en statsråd ikke har noen kommentarer når en skriver brev til komiteen, samtidig som en da holder på å utarbeide en forskrift, så at jeg vil gjerne hørt litt mer om statsråden sine tanker om hva som skal ligge i den forskriften. Og jeg vil også spørre statsråden om man ikke ser problematikken i at dersom man gjør oppmåling til kun en privat tjenesteytingssak, så vil det være en risiko i området der du ikke har et marked, der de ikke private ønsker å opprette private foretak på dette området her. Om statsråden ser
at i enkelte områder av landet så kan en privatisering føre til et dårligere tilbud dersom ikke kommunen fremdeles har en plikt. Statsråd Sanne. President, jeg hadde vært enig at det hadde vært en problemstilling hvis man forestilte seg at man skulle privatisere denne tjenesten. Men det er ikke det stortingsflertallet tar til ordet for. Det stortingsflertallet tar til ordet for, det er at man skal kunne vurdere om også andre enn kommunen skal kunne utføre denne oppgaven. Vi jobber ikke med en forskrift, men vi jobber med en utredning, slik Stortinget mest sannsynlig vil be oss om i votering senere i dag. Og vi utreder spørsmålet, så vil det bli sendt på alminnelig høring, og så er vi innstillt på å komme tilbake til Stortinget, slik at Stortinget får mulighet til å drøfte dette spørsmålet igjen. Og så vil det jo da være slik at kommunen fortsatt kan utføre dette arbeidet, hvis det ikke er alternativer som folk kan velge mellom. Da er neste replikant, representanten Heikki Eidsvoll Holmås. Holmås? Hei, president. Jeg vil bare understreke at dette er jo en snakk om, altså bare så det ikke er forvirring her, dette er jo en snakk om en todelt oppgave, sant? Det er forvaltningsoppgaven, og så er det selve oppmålingen. Jeg oppfatter ikke statsråden dit hen at han tenker seg at noen andre enn kommunen skal fatte forvaltningsvedtaket. Det hadde vært bra om statsråden avklart at om han også tenker på å outsource den på en eller annen måte. Og da er spørsmålet, hvis det er selve utførelsen av landoppmålingen man snakker om, og statsråden helt presist i møte med min kritikk av at du flytter lojaliteten til aktøren som utfører landmålingen, hvis du overfører det til private, sier at jo, men det kan også være tilfelle i staten. Da er mitt spørsmål, ville ikke da, hvis det er det som er hovedankepunktet, altså hvis det er lojalitetsspørsmålet som er hovedankepunktet til statsråden, ville ikke det da være fornuftig å se om noen andre, om man bør ha flere klagemekanismer eller noen andre burde fatte vedtaket i de saker der kommunen var part, i stedet for å prøve å konkurranseutsette det hele? Statsråd Sanne. Ja, president, nå var det representanten Heikki Holmås som tok opp lojalitetsspørsmålet, og mente at det ville være en lojalitetskonflikt dersom private også skulle kunne opptre som landmåler. Og det var da jeg påpekte at hvis man er opptatt av lojalitet, så er også det offentlige og kommunen selv part i en slike saker. Og det betyr at den problemstillingen som Holmås valgte å heise, den vil også kunne være aktuell ved dagens organisering av landmåling. Tilsvarende som jeg viste til i mitt hovedinnlegg, at Statens vegvesen også opptrer som landmåler i enkelte saker, hvor det faktisk handler om veigrunn. Det som vil være fordelen hvis man da velger å åpne for at andre enn kommunen kan utføre dette arbeidet, det er jo at du da får en autorisasjonsordning, hvor det også er mulig å avskilte det som man kan kalle for useriøse aktører. Vi har ikke tatt stilling til dette spørsmålet ennå. Vi utreder det, og så kommer vi tilbake til Stortinget. Men president, med all respekt, nå roter statsråden, fordi at det er ingen som har sagt at vi er mot at private utfører landoppmålingen. Jeg har ikke hørt noen si det her. Tvert imot, både Senterpartiet og andre sier at ja, det er private aktører som utfører dette. Men vi reiser spørsmålet, det prinsipielle spørsmålet, hvem er det som skal bestille de private? Og vi er knallharde på å si at i det øyeblikket du flytter det ansvaret fra en offentlig bestiller av den tjenesten, så flytter du også lojaliteten til den som utfører tjenesten. Og det er derfor vi er så prinsipielle i det spørsmålet. Hvis statsråden mener at lojalitet kan være et problem for offentlige aktører, hvis det er offentlige aktører som bestiller dette, mener han ikke da, erkjenner han ikke da, at det er et problem dersom private aktører bestiller denne tjenesten, som jo er kjernen i den reformen som her er foreslått? Statsråd Sanner. Ja, president, hvis representanten Heikki Holmås hadde hørt på mitt innlegg, så understreker jeg at her er det viktige prinsipielle spørsmål og viktige praktiske spørsmål som vi må gå opp. Og det var, fordi jeg understreker det, var representanten Heikki Holmås som reiste spørsmålet om lojalitet, og så påpekte jeg at det er et spørsmål man også kan snu på og si at du vil kunne ha tilsvarende utfordringer når veivesenet måler opp for veigrunn.
eller at kommunen selv er part i saken. Hvis representanten Heikki Holmås var opptatt av også de prinsipielle sidene ved dagens organisering, så burde jo representanten stemt for forslaget som kommer i dag. For det gir oss jo en fantastisk mulighet til å gå igjennom de prinsipielle spørsmålene og også se om vi kan finne bedre løsninger enn det man har i dagens system. Holmås, det er nok en replikk. Men president, altså, jeg er jo ikke mot at statsråden utreder noe som helst. Statsråden får lov å utrede hva han vil. Men utgangspunktet for dette forslaget er jo fordi man ønsker et frislepp av hvem det er som skal bestille landoppmålingstjenesten. Det er det som er utgangspunktet. Den retningen og det forslaget og den retningen å gå i er jeg imot. Og derfor så synes jeg at det er viktig å stille et direkte ja-nei-spørsmål til statsråden. Og det er... Ser statsråden at i det øyeblikket du flytter ansvaret for å bestille landoppmålingen til en stor eiendomsaktør, så kan det flytte lojaliteten til den som skal utføre arbeidet? Statsråd Sanner. President, nå skal ikke landmåleren opptre som dommer i den type spørsmål, men dokumentere hva partene blir enige om, blant annet. Og så er det slik at Stortinget etter alt å dømme vil vedta at vi skal utrede disse spørsmålene. Og representanten Holmås har jo selv vært statsråd og vet at man utreder før man konkluderer. Det vil være naturlig at vi nå utreder denne saken med de prinsipielle og de praktiske spørsmål. Og så vil det da komme på offentlig høring og komme tilbake til Stortinget på egnet måte. Holmås. Men president, det hadde vært fint om statsråden kunne svare ja, nei på et enkelt spørsmål i stedet for å omgå hele spørsmålet ved å si avgjørelsen skal fattes av noen andre. Det som er mitt grunnleggende spørsmål, og som er grunnen til at jeg er mot hele denne reformen som jo representantene har fremmet forslag om, er at jeg er bekymret for at lojaliteten flyttes. Og jeg blir jo ikke akkurat beroliget av at statsråden i sitt brev til komiteen skriver «Jeg har ingen merknader til forslaget». Jeg har ingen merknader til forslaget, som er det som statsråden sier. Så derfor vil jeg da igjen stille spørsmålet. Ser statsråden at lojaliteten til den som gjennomfører oppmålingen kan flyttes fra kommunen som skal fatte forvaltningsvedtaket, til en stor entreprenør eller en stor eiendomsutbygger, dersom du gjennomfører det? Og hvis han ikke er i stand til å svare ja på det spørsmålet, kan han i hvert fall svare bekreftende til at han vil utrede om det kan være en problemstilling. Statsråd Sanner. President, når vi utreder de spørsmålene, så ser vi selvfølgelig på alle sider ved den saken. Og som jeg har sagt, så mener vi at det kan være både praktiske og prinsipielle svakheter ved dagens organisering. Og vi ønsker da å imøtekomme flertallet fra Stortinget og se på om vi kan gjøre dette bedre for fremtiden. De kommunene som fortsatt ønsker å ansvare for landoppmåling vil fortsatt kunne ha det. Der hvor det er grunnlag for at også private skal kunne utføre landoppmåling, de vil da kunne få den muligheten dersom man åpner for de forslagene som stortingsflertallet har skissert.